Er du også lei av at både du og varene er klissvåte før du når parkeringen? Tradisjonelle parkeringsanlegg som dette er gammeldagse, lite miljøvennlige og ingen drømmesituasjon for kundene. Vi i Veidekke skaper framtidens omgivelser som hyggelige grøntområder der bilene står tørt under jorden og menneskene er i fokus. Veidekke har lang erfaring med å bygge og tilrettelegge parkeringsanlegg under jorden. Klostergarasjen i Bergen og lignende anlegg i Arendal, Grimstad og Ålesund. Høsten 2014 åpnet Norges største underjordiske parkeringsanlegg på Sotra, og vi i Veidekke kunne feire 2,5 års arbeid. Hver hall er 250 meter lang, 17 meter bred og 18 meter høy. Totalt er det tatt ut ca. 200 000 kubikk med stein, som i hovedsak er brukt til etablering av nye tomteareal. Tunnelstein er en ressurs som kan benyttes til samfunnstjenlige formål. Alle våre parkeringsanlegg har miljøet i fokus. På Sotra hentet vi for eksempel grønn energi ut fra den naturlige varmen som ligger i fjellet. Og områder som tidligere ble brukt til parkeringsplasser, blir nå brukt til boliger, parker og områder der folk trives, genialt i tettbygde strøk med plassproblemer. Veidekke kan tilby parkeringsanleggene som et totalprosjekt, i tillegg også hente ut grønn energi fra den naturlige varmen som finnes i fjellet. Alle våre parkeringsanlegg er svært lønnsomme når de kommer i drift. Veidekke har framtid, miljø og mennesker i fokus.